Facebook et nøkkelord i studio nå. Vi skal snakke litt mer om Facebook og økonomien i Facebook og andre sosiale medier. Vi har fått besøk av byråleder i Coxit, Svein Magnus Brøyn. God morgen og velkommen hit. God morgen. Jobber mye blant annet med økonomi i selskaper som jobber med sosiale medier, igjen blant annet av Facebook, som jo det aller største selskapet. Og det var store forventninger til Facebook når de skulle gå på børs, da, og på en måte man skulle få en verdi på selskapet. Og det startet jo veldig bra. Det startet jo på en måte veldig bra, ja. Men så er det jo alltid et menn, og i Facebooks tilfelle vil jeg jo si at det er flere menn. På mange måter så har det jo vært en togekrasj, som jo amerikanerne kaller det. Og det begynte jo med disse massive problemene på Nasdaq-børsen, og hvor en rekke investorer hverken fikk kjøpt eller solgt aksjen, og etter det så har det jo vært en lang ferd ned. Vi så jo på torsdag den dypeste bunnen foreløpig på $19.81, og så hentet jo Facebook seg en del inn igjen på fredag. Bare for å ta det kort, hva startet det med når Facebook gikk på børs? Hva kostet en Facebook-aksje da? Da kostet Facebook-aksjen $38 etter at Mark Zuckerberg hadde hevet intervallet helt på slutten. Og det var jo flere ting de gjorde helt på slutten som jeg tror... Så vi snakker om en halvering, mer eller mindre? Vi snakker om en halvering, mer eller mindre. Hvis du korrigerer for kontanteffekten, altså de pengene Facebook fikk inn i aksjeemisjonen, for de gjorde jo solgte jo noen aksjer og trykte noen aksjer i forbindelse med børsintroduksjonen, så er selskapsverdien, altså det man kaller enterprise value, den er nå halvert. Så for alle praktiske formål, hvis man går litt dypere inn i tallene, så er Facebook-aksjen halvert. Selvfølgelig er det utrolig store midler i selskapet fremdeles, men hvis vi snakker om en halvering som du er inne på der, blir det en sånn negativ PR-effekt som får folk til å se mer negativt på Facebook, og det i seg selv er en fare? Ja, jeg vil jo si det. Altså, jeg vet ikke hvordan dere opplever det å være på Facebook nå, men det er klart at nyhetsstrømmen er jo ganske annerledes enn det den var. For eksempel da Facebook helt konkret og Mark Zuckerberg før de gikk på børs, da var jo alt så fantastisk. Mark Zuckerberg kunne jo lire av seg sånne halvkvedede viser hvor man ikke helt skjønte hva han ville, og det ble jo nærmest geniforklart. Så det er klart at nå er Facebook i en helt annen, dette har vi jo sett mange ganger før også, altså selskaper som gis en veldig aura, altså hvor vi som bruker også har en emosjonell verdi knyttet til at vi bruker plattformen, i dette tilfellet Facebook, og så skal de begynne å levere på varene. Men kan problemet ha vært litt at de har introdusert det for sent, at de faktisk burde gjort det tidligere, hvor det var veldig, veldig svært? Ja, altså, det er jo en mulig teori. Det er klart, her er det flere antagelige hensyn. Jeg tror en av de viktige aspektene er jo at de dro opp forventningene veldig i forbindelse med børsintroduksjonen. Man kan jo si at de løp til kassa og tok ut så mye penger de klarte. Og spørsmålet er hvorvidt det var lurt. Altså, Facebook er jo også blitt sammenlignet med en del andre sosiale plattformer og verktøy, og LinkedIn, som jo gikk på børs før Facebook og var den første store børsintroduksjonen, blant de sosiale aktørene, har jo hatt en helt annen aksjeutvikling, og leverer jo også kvartal for kvartal veksttall som ligger på mellom 89 og 126%. Facebook er nå nede på 30-tallet, samtidig som kostnadene øker raskt. Og dette er et problem, ikke bare for Mark Zuckerberg, men nå også for alle som sitter på Facebook-aksjer. Men tror du at dette er noe, hva skal vi si, bestemoren, eller altså den jevne Facebook-bruker på bygda, eller langt ute i et annet sted, bryr seg om? Altså, de har fått så mange brukere nå som neppe er veldig opptatt av om de gjør det bra på børs eller ikke. Har det noen betydning for den jevne Facebook-bruker, da, for å si det sånn? Nå vet ikke jeg om den jevne Facebook-bruker er besteboren på bygda, men... Det har blitt det, det er derfor folk rømmer derfra. Foreldre og besteforeldregenerasjonen er på Facebook, er det ikke det? Åja, det forklarer fraflytningen, gjør du det? Det er bare en tese. Men tror du Facebook-brukeren bryr du deg om at det er halv... Altså, vil du være mindre på Facebook for det er mindre verdt på børs? Jeg tror det er sånn at det skapes en del negative, eller i hvert fall mindre positive historier rundt Facebook nå enn det vi så tidligere. Og det er klart at den omdømmemessige effekten av det, altså de som heier på selskapet, vi som brukere, har jo også muligheten til å heie på Facebook, og Facebook slåss jo hver dag hele tiden om bestemors oppmerksomhet, og om din og min oppmerksomhet. Så det er klart at den effekten vi ser av at Facebooks omdømme nå omtales, og det dukker opp en del saker hvor det omtales en del mindre positive nyheter rundt selskapet, det er ikke positivt. Og jeg vil også si
at det er klart at det er kommet en del negative, konkrete saker. Altså, nå i forrige uke var det jo spekulasjoner rundt hvorvidt Facebook har satt opp roboter, eller det vil si, det er vel ikke Facebook som har gjort det, men at 80% var et amerikansk selskap som rapporterte. De begynner å få et litt omdømmeproblem, rett og slett. De gjør det, og det finnes da også, i forhold til inntektsstrømmen der, så er jo spørsmålet hvorvidt Facebook har evne til å vokse på det nivået vi forventer at de skal vokse. Eller om det er nådd taket, rett og slett. Men du nevnte også LinkedIn i sted, og de gjør det rimelig bra, men det er jo et helt annet sosialt medium egentlig, hvor de retter seg mer inn mot, skal vi si, karrierenettverksbygging, ikke sant? Mm. Og det kanskje er mer vellykket, at mer, skal ikke kalle det nisje, men det er i hvert fall litt mer spesialisert kanskje enn det Facebook er, at det vannet bredere. Mm. Jeg tror du har helt rett i det. LinkedIn er i en helt annen nisje og en helt annen del av det sosiale landskapet, og de har en evne til å da utnytte den kommersielle kraften som ligger i det de tilbyr, og det er klart at LinkedIn helt konkret henter brorparten, altså i all hovedsak sine inntekter fra rekrutteringstjenester. Facebook henter nesten alle sine inntekter fra annonsering, og de sa på kvartalspresentasjonen her for en drøy uke siden at de fortsatt har få annonsører som utnytter det vi kaller sosial annonsering, som jo er den reelle styrken i det produktet Facebook tilbyr. Så LinkedIn har gjort det bra. Vi har jo også hatt historier om Twitter, og jeg vil også si det at en man bør følge med på nå er Google og Google Plus. Det er en plattform som kommer litt sånn i det stille. Det er et drøyt år siden hele plattformen ble etablert. Google har foreløpig sagt at de ikke skal ha annonser på plattformen, så det er et spørsmål rundt hva skal de leve av, men det er også verdt å merke seg at her er det flere plattformer ute og går, og man har et valg, selv om de er veldig ulike. Sven Magnus Brøyen, vi skal følge med, og vi treffer deg sikkert her igjen i studio, for i denne delen av verden så utvikles ting hele tiden. Veldig raskt, takk skal du ha. Selv takk.